God dag, mine damer og gutter, jenter. Vi spiller Elder Scrolls Online, og jeg har merket av de siste episoderne at jeg prater i grunn ganske lite, men det rett og slett for at jeg blir så konsentrert om å få til det her greier. Altså, det er mye å tenke på, det er mye å faktisk få styr på. Så det litt derfor. Nå vi her i en camp og skal burn something. Her vet du. Burn it. Hvordan vi skal burn for noe? Hæ? Ok. Hæ? Burn supplies. Yes, but where is the supplies? What you doing? Ah! Du seriøs med meg? Jeg sitter fast! Shit! Nei. Oh, he's a tough one. Oh shit. Holy crap. Jeg kommer til å dø. Jeg sitter fast igjen. Ah! Hacha! Help me, Hunter! Dirty teen! Ho! Det gikk jo kjempebra! Jeg skjønner ikke, burn the supply, hvordan skal jeg... Oh! Er det der hvor du skal burn det, eller? Tydeligvis. Vi prøver det på nytt. Oh! Jeg har ikke disguise lenger. Kult! Kanskje vi skal gi faen i det, da? Vi springer dit i stedet for. Nå begynner det plutselig å åpne meg inn her. Her. Og det var ikke hele questen. Nope, det var det selvfølgelig ikke. Jeg synes det er kite som gjør det her. Hvor er den captive? Nei. Free him! Entire, go! Ferdig snakka, come on! Suvis! Nice! Ok, da vi bare den igjen. Og da må vi over dit for å se om vi finner noe... Nei! Go away with you! Go away! Ja? Ha det vekk. Vi førte hallo da. Det er jukes! Jeg er egentlig ikke helt før der å få drept så mange ulver, men... Whatever. It's a game, you know? Ok. Over der. Good. Jeg var litt sikker at jeg overlevde i sted, egentlig. Oh! Er det en sånn? Jeg er litt nysgjerrig på hvordan jeg faktisk lærer meg litt sånne ting da. Sånn som det å kan lese runesen.
Hva er det her nå da? Hvem er du? Hvem er du? Kanskje du en villager? Goddammit! Det er jo bare sidequests over hele linja. Hvor er alle folkene jeg skal hjelpe å... What the fuck is that? Jeg vil ha en sånn en. Hva? Hitten. Hva som inn her? Åja. Det er jo Halloween. La oss se om vi finner her. Find missing villagers, open steps, der. Ja, nettopp. Er det noe å gjøre her inne? Så ikke det veldig sånn ut. Har jeg vært her? Nei, det har jeg kanskje ikke. Det er en til bjørn. Åh, da, det er jo ikke noe damage. Pjong! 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 Ok, nå er vi for... Jeg vurderer at vi bare stekker tilbake og sier... Åh! Er det noe der? Nei. Hva er det for noe? Åh. Åh, shit. Hemena, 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 Macarena! Bam! Nice. Var det ikke noe oppe der? Synes det var noe der. Åh! Det var kanskje ikke meningen jeg skulle komme opp her. Så det plutselig ut som... No! Ok. Ah ja. Oi, hvem er det der? En fyr. Greetings, traveler. Jeg finner ingen, så jeg vet ikke helt hva som skjer, men questet her virker broken as fuck. Men vi går bare og så advarer vi jo tøtta om å... Bare evakuere fort som juling. Jeg tror det er planen, ass. Hva som blir her? Ah, det kan ikke åpne en gang. Nice. Vi snur. Whee! Oi, der ligner en bjørn. Nei! Hei til deg! Nei, slutt nå. Sånn seriøst, kutt ut. Ha det vekk! Kutt nå ut! Og så visste jeg sånne crafting, sånn at man liksom kan lage armor, for eksempel, sånne ting. Først så spilte jeg et spil som heter... Oi, hva det heter? Jeg skulle ikke si Rise, men det heter det jo ikke. Hva det heter for noe? Det var et... Det var i hvert fall et sånn MMO-spill som var gratis, da. Så kunne du betale for extra features. Og det... Da var det sånn at du kunne eller gå hardt inn i crafting, og da sto det liksom... Sydd. Støvler og sånne her ting. Og det var ganske artig. Så stod du bare crafta, og så gikk du og hentet for å få materiale til det, og så crafta du mer, og så styrer du på. Sånn stod du egentlig. Og det var litt artig, for da ble du laget bedre og bedre armor. Som du da kunne bruke selv, ikke sant? Det var litt tøft. Jeg vil se. Hva er det for noe? Vi skal... Til det her. Der, ok. Spreng som juling. Men det er sikkert noe crafting i det her også. Det er ikke det jeg sier. Jeg ser ved at... Det er det jeg har lyst til å på en måte lære deg. Fokusere litt på det, for det er litt artig.
Og det er en han så OP som faen. Mike står i ro mens jeg channeler det, det er derfor han ikke forteller. Hva som skjer? Ok. Evacuate! Flee for your lives! Hva er det for noe? Hva? Bleakrock Way Shrine. Nei, det tror ikke jeg vi skal gjøre. Da blir vi plutselig borte, og så finner vi ikke en tilbake, så... Nice, ok. Men da er vi snart fremme. Herregud, det her tok jo året dag. Skal vi se, hvor er jeg nå, tøtta? Hvor er jeg borti her? Stemmer, hvor er jeg borti der? Ok. Står jeg fremdeles, så sutter hun der. Ja, det gjør hun, vet du. Og ikke noe bedre å gjøre. Stakkars unge. Men jeg regner med at alt jeg har i inventoren her kan brukes til et eller annet. Require aspect improvement. 3. Åh! Oh! And then green requires... Requires... Så kan du ikke bruke det ennå. Ja. Evacuate, det fann ingen. Jeg er udugelig, tydeligvis. Det er noe jeg ikke har forstått. Let's leave now. Yes, I'm sure. Woo! Lykke til på ditt suicide mission. Jeg skal gå og gjøre noe annet. Oi, vi må equip denne armoren vi fikk. Er det bare apparel det? Ja. Adds 7 max health. Kan jeg hive denne? Hvert han borti nå? Nei. Ja, ja. Den ser i hvert fall litt badass ut. Armor 38. Nice! Nå vet du. Nå begynner jeg å få trua. Hvor vi skal han? Alchemy Station. Kanskje vi må inn i her en tur? Trading Hall. Vi må inn om dit en tur. Hvor er han det? Ok. Der. Tror jeg. Ja, der står de jo. Nice, kanskje jeg kan selge litt dritt der. For det er sikkert ikke noe bra. Det er sikkert bare selge alt, tror jeg ikke det. Så her, ja. Nett og ned, hva du gjør? Banker. Ok, så jeg kunne gi deg pengene mine. Nice. Ok. Ah, enchanting, ok. Alchemist, ok. Blacksmith. What the fuck is all this? Skjønner jeg ikke på noe av deg. Kan jeg selge? Hvorfor kan jeg ikke selge? Selge! Så her, vil du ha noe dritt? Den kan du få.
Tell den. Iron ore. Jeg tror jeg sparer på den bare for å se. Det er noe vits. Skal jeg se, hva var for noe annet jeg tenkte på å skulle selge? Boot knife. Sell. Sell. Rawhide er tydeligvis litt verdifullt. Nei, det var fra fem av dem, ja. Ok. Så denne her bruker liksom ikke jeg. Ja, sell, sell, sell. Sell. Snake sweat. Nice. Herlig. Ok, nei, men vi dritter det. Clothing. Ooh, Sonia! To begin crafting, first visit the extraction tab to refine your raw plants and scraps into craftable components. Okay. Hvor den hen da? Hva du gjør for noe? Når du ser sånne ting. Hvor skru han? Det her? Blacksmith station. Og jeg må trykke her. Ok. Minimum 10 needed, ok. Som om mer iron ore da. Ok, kult. Er det den her som er... Er det nei? Vi gjør sånn. Extraction. Jeg trenger tid der også. Ok, jeg skjønner. Stilig! Woodwork. Hva er det? Hva er det ting du trenger? Kult! Jeg har ikke noe... Ok. Stilig! Det er riktig. Det synes jeg var litt rarlig at jeg kan. Ok. Hvor er vi i scan? Hva er vi skru for nå? Der! Ok. Bort til den der, ja. Good! Fuck your chicken! Hva? Oh, guts. Skal jeg... Ikke feil, jeg. Jobb. Skal det et minimap, synes jeg. Det var jeg efter hadde. Men kan jeg hoppe den mens jeg går? Ja, men jeg kan ikke... Ah ja, ok. Hva du gjør for noe? Hvorfor står du der? Er det virkelig nødvendig det? Ja, det var tydeligvis det. Hoja! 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 Yes! Fuck you, bitch! Wow! Hva du holder på med? Synes du står og spiser han? Men hvis jeg trykk... Nei, hvis jeg trykk K, kan jeg bytte plass på det her. Nice. Å faen, nå var flere av dem. Ass, fitte faen, ass, mannskit. Han her er sikkert badass. Se på han, for jeg ruller rundt og greier som en fjott. Nei, slutt nå! My kill. Hvem er du? You dead?
Tog han ned der! Aid! Aid! Oi, nei, du var ikke friendly. Du var ikke friendly i det hele tatt, jo. Hoda! Hoda! Mer drekka. Kult. Vi skal opp her, skal vi ikke? Hva da? Light the fire. Yes. Many have died in this path. Whoop! Skjønner ikke hva som er vitsen med den. Eller jeg kan jo skyte samtidig som jeg. Ja, det er litt oppi dem. Burn! Yes. What you say? What say you? Ok, så nå springer vi bare tilbake. Kult! Let's go, boys! Tror dere dør hvis jeg dropper den her. Ah! Oh, det var fette close! I call Worth! Shut up. Vær så god. Bra tanker. Bra jobba. Åh? Oh? Nei. Hvordan fungerer den der healer-greia mi? Det burde jeg sjekke. Nei, K. Heals 200 miles for over 20 seconds, ja. Ok. Ja, what the fuck, hva som skjedde? Der er det jo. Kjøp, boy. Girl. Nei! To the bunkhouse? You sad very German! Hmm. Shit! Det er mye... Det er faen med mye drama i deg, ikke? Det er sånn, oh, leave without me, oh... No. Ok, mine damer og gutter og jenter. Jeg tror det er forhold for denne gangen.